Einaferð var en drongur som hette Jógvan. Jógvan så øyelig og stramt røyvar hon. Alle mennene I bygdene ville slippe at hula røyvar hon ikke Jógvan. Men Jógvan sier alltid. Nei, halte deg vekk. Ikke møtt røyvar hon. Men mennene I bygdene gavst ikke såløs. Og en dagen kom Sune med avrinds av Lindo ut til Jógvan og spurte han. Jógvan, kan jeg slippe at hula røyvar hon ikke der? Ok, Sune. Bare hese før, ok? Ok, Jógvan, det må vi ta bare øyne før. Tar bry av så spekkelig, ja. Jógvan at sier boksen han. Løring. Åh, så andre boksen han. Og så berater. Stenk han oi, Sune. Stenk han I reiven og kjammer. Ja, Jógvan. Jeg blir nå sklarer. Ja, kom du vekk, Tøy. Og Tøy mokka også hardt. Ta Tøyre du gjørst hette enn han løtt, og kom så Peter. Peter kom I vår og spurte. Hei, Kvitt. Hva skal du slappe på meg? Jógvan svære I så. Ok, men kom bare på meg, Peter. Kom bare på meg. Ja, Peter, kom. Kom. Ja, der pålokken av mannen I flere minutter. Etter reivar hun til Jógvan var så vurka at hun stoppa av en større jolly reivar hun til honom og flaskan eksplodera og tarmasystemet til Jógvan var en lagt fyrir lúive. Ha ha ha. Au.